Velkommen til en ny episode av The Sims 4. Han har stått opp jævla tidlig klokka 5, så det er 2 timer til han skal på jobb. Så han kom, jeg tenkte da begynner han å vanne hagen, og så får vi se hvor mye han rekker å gjøre før han skal på jobb da. Han burde egentlig spise først, så det er jo litt bedre. Vet ikke om vi får vanne hagen allikevel. Ta vann litt, og så går det å spise kjapt måltid etterpå. Vi kan ikke la hagen dø. For det, den kommer til å dø hvis han ikke vanner det. Det er det som er så bad. Og nå er det 1 time til han skal opp jobb. Damn, vi må vel penger over hagen, så gå og spis. Sånn at du er happy når du skal på jobb. Det er en ny jobbdag i dag, liksom. Vi har nettopp hatt 2 fridager, så nå er det jobb. Men jeg tror ikke vi rekker å vanne mer av de plantene før han skal på jobb. Vi kan jo alltid prøve. Gå vann. Ok, jobben starter, og vi skal selvfølgelig være med på jobb. Da er vi tilbake på jobb, og vi må jo fortsette å gjøre de oppgavene, så vi kan begynne med å reise seng. Gjør det enkle først. Og så skal vi sjekke ørene til en pasient. Vi ser. Undersøk. Ok, jeg må ta inn en pasient for å få undersøkt den, så vi må vente til det kommer en kø her igjen. Sammen med prøver, for at alle de her pasientene er allerede diagnostisert, så de må bli fiksa. Men jeg har ikke fått beskjed om å... Jeg har ikke fått oppdrag om å fikse pasienter, så det venter vi med. Undersøk helserapporter på nett. Vi trenger datamaskin. Her. Vi ser. Undersøk helserapporter, den er der. Han er trist. Hvorfor er han så trist? Stakkars fyr. Det var jo ikke bra. Jeg tror det er for at han ikke har vært sosial, han har det ikke gøy. Og nå er det skjettent her også. Det hadde vann på gulvet der. Stakkars Erik. Han driver nå og gjør, han gjør jobben sin i hvert fall. Så kanskje vi får et bra resultat i dag. Vi ser. Server mat til en pasient på behandlingsbenk. Vil du ha mat, young lady? Hvorfor kommer det ikke nye folk? Jeg har oppdrag jeg må få gjort med de. Åh, jeg vil ha folk. Åh, herregud, så koselig hjørne det her, va? Åh, dritsøtt. Gå og gi henne mat. Åh, det kom en pasient inn døra. Vi ser. Plasser pasient ved behandlingsbenk. Vi får gjort ting nå. Kom igjen. Kanskje jeg satser på sølv i dag. Er vi heldige får vi gull, men vi satser på sølv. Og så nå når jeg sier det, så får vi vel ikke noe mer enn bronse. Vi må bli flink på det arbeidsgreien. Men jeg føler at på det sykehuset her så går ting i slow motion. Se, nå går han inn på det rommet der med henne. Liksom, hva er greia? Behandle den pasienten. Få den pasienten der ut. Så vi kan få inn en ny. Det er jo helt idiotisk. Det er jo seng der som er ferdig redd opp på hele pakka. Så nå er den pasienten ferdig, så få den pasienten inn. Liksom, få gjort fornuftige ting. Ikke det at vi har redd opp senga, men det er for noe det må bare være. Håper å sette seg på det. Så der er det. Ok, sjekk ørene til en pasient. Undersøk, sjekk ørene. Og så kan vi levere medisiner til en pasient. Kan vi levere medisiner til henne? Blink med medisiner. Ok, gå og få den pasienten der ferdig. Så skal vi ta en prøve av henne. Undersøk pasient. Ta vevsprøve. Og så tar vi temperaturen og gir henne mat. Vi kan jo alle de tre neste tingene på samme pasienten. Det er ganske greit. Da får vi gjort flere ting fortere. Sånn, og så skal vi få mat. Og så skal vi ta temperaturen. Men jeg har fortsatt ikke funnet ut hvordan jeg tar den fikser de prøvene. Hvis jeg analyserer pasientens prøve. Hvor er det jeg gjør det? Er det her?
Der, ja. Det var jo ikke verre. Det var virkelig ikke verre. Og så må vi tørke opp en dam. Vi så jo en dam her borte, så vi tørker opp den. Hun bare får litt fortgang på det der, for jeg gidder ikke sette og vente evig etterpå at han skal bli ferdig med de greiene der. Og nå går han. Vi har fått bronse. Og så skal vi logge prøveanalyseresultatene, whatever. Der, ja. Vi ser. Så kan vi oppdatere den, for jeg tror det er det som er der. Jeg tror det er den. Dammen tørker opp. Nice. Og vi skal ikke tørke opp alle dammene. Det har vi ikke tida til. Det har vi virkelig ikke tida til. Ja, gjør masse fornuftige greier på den. Og så håper den andre greia er den jeg overfører pasientjournalen. Please. Nei, det var det jo ikke. Herregud. Nei vel. Må vi ta flere prøver og kurere og whatnot. Vi ser. Hun har fått, så vi kan kurere hun. Vanlig pasient. Men vi må med kurere med medisin. Det er ingen av disse som trenger medisin for å kureres. Så skip den. Ta inn en ny pasient. Vi må ta inn en pasient som vi kan ta prøve av. Og Simen min er bare skikkelig miserabel. Det var jo dumt. Vi ser. Flere var... Nei, nei, vent. Rolig. La meg trykke på det. Undersøk. Ta vevsprøve. Kan jeg ikke levere medisin til noen av de her? Det er ingen av de som trenger medisin. Det er bad. Ok, så vi må analysere den prøven der også. Den, ja. Gå og analysere den. Jeg vet ikke hvor jeg overfører pasientjournal. Ok, man gjør det med han. Jeg må gjøre det med han som står der, ja. Jeg tror vi får sølv, men gull tror jeg vi kan se langt etter, for vi har ikke så veldig god tid igjen. Og noen av de tingene tar jo evig lang tid. Vi fikk sølv nå, da. Og så går han nå, og så overfører han pasientjournal til han. Og så må vi logge og prøve resultatene. Ja, gå og gjør ting. Herregud, Simen min er så jævla trist og miserabel. Se på de greiene her. Stakkars fyr. Stakkars Erik. Og så må vi ta temperatur. Men da må jeg ha en ny pasient inn. For alle de andre har jo fått diagnose. Oi, der gikk det litt fort. Med datamuset. Bli ferdig med de greiene. Vi har ting vi skal gjøre. Han har en time igjen, vi kommer ikke til å klare gul. Han kommer til å knø med de pasientene igjen, det er jeg sikker på. Eller? Ok. Det er jævla dårlig tid, jeg tror ikke vi klarer det, men vi satser på det. Ok, ta prøve av han! Nei! Jeg blir så stresset at jeg trykk i full fart og... Møste av fullstendig fokus. Vi klarer ikke, vi vil ha halvtime igjen, og det er en halvpakken vi mangler der, liksom. Ta temperaturen på han, kom igjen. Vi har ikke sjans. Vi må analysere prøvene. Sjekk øynene. Pause, ikke kast bort unødvendig tid nå. Nå har vi pauset, så vi kan trykke. Rolig. Og så skal vi sjekke ørene. Sjekk ørene. Please, vi er så close til gull. Vi har 10 minutter igjen. Vi har ikke sjans. Pumbira.
Jeg sjekker ørene. Fikk... Øyene! Åh, det står øyene, ikke ørene! Jeg feilet så jævlig der. Espenel! Det var min feil. Jeg leste feil. Og vi er så... Så langt unna gull! Oh my god, vi kunne klart det. Jeg leste feil! Oh my god. Men han gjorde en bra jobb. Han kan virkelig gjøre den denne klinikken til noen lukkene. Altså, jeg klarer ikke å lese nå, for jeg bare... Men han er blitt forfremmet til medisinsk assistent. Så vi har fått det... Han kommer opp til å tjene 12 simoleoner mer per time. Nice. Så han har 35 simoleoner i timen. Det er fortsatt jævla lite, så vi må bare satse på å bli forfremmet mer. Han har også fått følgende bonus. 256 simoleoner. Hvis en røntgenmaskiner er nå tilgjengelig på jobben og kan brukes til å scanne og undersøke pasienter. Nå kan du gi medisinske råd. Med ramp på nivå 3 kan du nå gi dårlige medisinske råd. Vi skal ikke gjøre det. Det neste skiftet er søndag klokka 8. Penger tjent 180. De fire, Simon. Du, ingenting! Vi trenger mer penger! Jeg lurer på hvordan det går med hagen, men vi har ikke tid til å tenke på det, for Simon er så jævlig misfornøyd. Han er misfornøyd med livet. Så først skal han få lov til å gå på do. Og så skal han spise ostesmørbrød. Vi må jo få opp det humøret han er, stakkars jævel. Vi har 978 simoleoner. Det er jo ingenting. Jeg trenger mange tusen! Oi. Jeg tror det er mest av noe. Bare få i deg maten og bli fornøyd. Så skal vi gå og chatte med folk på dataen etterpå, så du får opp sosialen din. Stakkars menneske. Stakkars Erik. Se hvor trist han ser ut. Jeg synes synd igjen. Det er lenge siden en av mine simmer har hatt en helt rød sånn. Han har det virkelig fælt. Det har vært litt mye stress for han i det siste, tror jeg. Hvis han bare klarer å få i seg den maten, så skal han få lov til å gjøre sosiale ting og ha det gøy. Og så henger spillet seg opp. Chat? Hvor er chatting? Sosialisere. Chat. Gå og chat med noen. Ja, gå og chat med noen, Erik. Du er så miserabel. Du er så trist. Stakkars fyr. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt stakkars, men jeg synes det er synd, ja. Han har det fælt. Bafna! Men denne episoden er ferdig nå. Jeg skal få opp humøret hans til neste episode. Slapp helt av. Vi skal ikke starte neste episode med en sim som er så trist som det der. Og hvis du vil se mer av Sims og alle de andre spillene jeg spiller, så er det bare å abonnere på kanalen. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!